Hei, velkommen til Økonominyheten. I dag har vi besøk av Stig Myrseth. Han analysesjef I Orion Security, som skal være med oss I store deler av sendingen og hjelpe oss med utviklingen I aksjemarkedet. Og så blir det teknisk analyse. Vi skal se nærmere på ProSafe og BVG Homes I dag, I tillegg til Statoil-indeksene, og som vanlig også chartet for brentoljen. Det blir senere I sendingen. Aller først skal vi starte med utviklingen på Oslo Børs, og det stiger på børsen I dag, men det skjer ikke så altfor mye spennende. Det nok så rolig. Oljeprisen falt jo en del I sen handel I går. Det har jo sånn satt et visst preg på de oljerelaterte papirene. Ellers har vi hatt kapitalmarkedsdag I Yara, så det har vært en del snakk om Yara I løpet av børsdagen. Men generelt det en nyhetsfattig dag I dag. De viktigste tallene denne uka her, de kommer I morgen. I morgen får vi kinesisk industriproduksjon og amerikanske tallene, det ukas viktige tall. Så det vel det vi venter litt på I øyeblikket. Hvis vi skal trekke frem noe tall av det som har kommet I dag, så det kanskje de ukentlige amerikanske jobless claimsene som var mest interessante. De steg litt. Ja, headline number var litt dårligere enn forventet, men continuing claims var litt bedre, så markedet reagerte litt positivt på de tallene, og det bidro til litt optimisme I dag. Men ikke det helt store. Det sånn, dette ikke så viktige tallet. Avviket var ikke så stort. Vi ser igjen en temmelig flat dag på børsen. Hovedindeksen nå opp med 0,6%. Som du nevnte, Yara, mest omsatte aksjen på Oslo Børs I dag. Aksjen litt ned, til tross for at selskapet avholdt sin kapitalmarkedsdag I dag. Hva de presenterte? Det var ingen store nyheter på kapitalmarkedsdagen. Yara har jo gått veldig mye de siste par uken, fordi folk har sett at I 2010 kommer gjødselmarkedet til å stramme seg til. Det har man fått bekreftet på kapitalmarkedsdagen. Men dette allerede priset inn I aksjen I stor grad på disse nivåene her. Så derfor ser vi det at det kom ingen nye overraskelser på kapitalmarkedsdagen som kunne gitt drivstoff til å sende kursen videre oppover. Ellers, når vi ser på veien videre, hvis vi tar på de korte brillene, så har det vært, I hvert fall de siste dagene, temmelig slapt på børsen. Ser du noe tegn til at vi skal, noen som skal trekke markedet I en eller andre retningen, eller vil det fortsette å tendere temmelig flatt frem mot jul og nyttår, tror du? Jeg tror at markedet gjennom vinteren vil gå inn I en sånn sidelengs trend. Prisingen normalisert. Vi tilbake I vater. Børsen opp en 70-80% siden bunnen I mars internasjonalt I USA, men opp 60-70%. Hovedtrenden vil være sidelengs. Enkelte spekulerer om vi kan få en korreksjon I markedet. Det kan tenkes det, men jeg har mer tro på at den korreksjonen vil være sidelengs av natur. Og årsaken til det rett og slett at renta lav, det for mye likviditet I markedet. Det alt for mange som skal kjøpe aksjer på tilbakeslag. Så jeg tror mest på en sidelengs utvikling, at markedet nå vil konsolidere den oppgangen som vi har hatt gjennom vinteren. Hva som vil skje etter der, det avhenger I stor grad av hva du tror om økonomien I 2011. Basert på estimert inntjening I 2010, både Oslo Børs og amerikanske aksjer, sånn priser mett på treet, en fair prising. Hvis du tror at økonomien styrker seg videre I 2011, så det fortsatt oppside I aksjemarkedet på litt lengre sikt. Hvis du litt redd for at økonomien faller tilbake I 2011, fordi da må jo økonomien I stor grad klare seg uten disse stimulansene, da det ikke så veldig mye mer å hente. Svaret på det spørsmålet har ikke jeg. Der juryen fortsatt ute, så der får vi vente og se. Men min magefølelse sidelengs eller svagt opp på børsen utover vinteren. Selektivt men betyr dette her at vi ikke får noe av den typiske berømte som mange mener at vi vil få januareffekten? Det kan tenkes at vi får det, men jeg ikke helt overbevist om at den kommer I år. På en måte har jo det siste år eller to vært litt atypisk. Det sånn nyttårsrally har jo de siste to årene gjerne kommet I fjerde gir I revers, og dette ordtaket sånn sell in May and stay away. Det har heller ikke slått til, og høstkorreksjonen har ikke kommet. Så det sånn, man skal ikke legge disse sesongmessige mønstrene, tillegge de for stor betydning.
Men at det kan bidra til å forhindre en korreksjon i markedet, det tror jeg. Fordi det ingen tvil om at i utgangspunktet det en positiv sesong. Så jeg ville vært litt forsiktig med å gå short markedet og satse vedde på et kursfall. Man skal være forsiktig med å gå mot likviditetsstrømmene. I øyeblikket så ser man at likviditet går inn i aksjemarkedet, ikke ut av aksjemarkedet. Og så lenge renta lav, og så lenge sentralbanken fortsetter å øke pengemengden, så vil du se at folk putter penger i aksjemarkedet, i råvarer og i andre eiendeler som gir høyere avkastning enn det det mulig å få i bank. Hvis vi utover året, altså neste år, får signaler om at rentene skal settes opp altså i Europa, i USA, så hvor negativt, eller vil det være veldig negativt for aksjemarkedet? Det avhenger av årsaken til at renten settes opp. Hvis årsaken at økonomien gjør det mye bedre, da kan du få en korreksjon i aksjemarkedet, men da vil markedet stige igjen etterpå, understøttet av økende inntjening i de børsnoterte selskapene. Hvis årsaken til at renten settes opp for eksempel at dollaren faller kraftig, at oljeprisen går gjennom taket, at du har inflasjonsproblemer, eller at man ønsker å forsvare valutakursen, da vil det være negativt. Men hvis man ser på makrobildet, så der slaget virkelig vil stå de neste årene, er det da det amerikanske arbeidsmarkedet som er det viktigste? Akilleshælen i de rike landene er arbeidsmarkedet. I øyeblikket så gjør økonomien det ganske bra. Vi har positiv vekst i de fleste land, og det skulle bare mangle når du tenker på hvor mye ressurser man har pumpet inn for å støtte økonomien. I USA så har man dratt budsjettunderskudd opp i 12% av bruttonasjonalprodukt, som man aldri har hatt tidligere i fredstid. Man har satt rentene i null, man har tredoblet basispengemengden. Det skulle bare mangle at du da skulle få positiv vekst i økonomien. Noe annet ville jo være utrolig forbøysende. Men realiteten at storparten av den veksten vi har i dag, den nettopp et resultat av stimulansene. Og de vil fortsette å ha effekt utover i 2010. Men nå har man på mange måter brent av kruttet, brent av ammunisjon. Og fra 2011 og utover så må økonomien stå på egne bein. Det som man nå forsøker å få til, det jo å få dratt i gang litt fart i økonomien. Altså økonomien kan jo sammenlignes med en maskin som utfører enkle ting, men ofte på en litt komplisert måte og via selvforsterkende mekanismer. Det som er viktig å få i gang, det er økt privat forbruk, men for at en økning i privat forbruk skal være bærekraftig, må vi få flere folk i arbeid. Og det der slaget kommer til å stå. Klarer vi å få flere folk i arbeid? Og der fortsatt signalene litt blandet. Det sånn, jobbmotoren i USA, det de små bedriftene. De står historisk for 60% av all jobbskapning. De har fortsatt ingen planer totalt sett om ansette folk. De er fortsatt i innsparingsmodus, og de rapporterer om at det er vanskelig å få lån, og at de derfor har vanskelig med å realisere sine ekspansjonsplaner. En annen ting som det snakkes nok så lite om, det at et av hovedproblemene vi har i dag, det at vestlig arbeidskraft er rett og slett veldig dyr. Altså tidligere var jo kineserne utdannet, og så hadde du en god utdannelse, var en ingeniør i Norge eller i USA, så hadde du en også trygg jobb. Men det begynner etter hvert å bli hundretusenvis som går ut av universitetet i Kina, som har god utdannelse, og som også begynner å konkurrere med oss på de kvalifiserte jobbene. Og det er klart, når man ser på planene til mange bedrifter, så ser det ofte det at når de legger ekspansjonsplaner, så er det sånn at REC bygger ikke nye solfabrikker i Norge. De går til Singapore, de går til andre steder, og sånn er det i USA. Det er sånn, vi har en veldig konkurranse, og det vil også virke bremsende på arbeidsmarkedet. Og får det ikke flere folk i arbeid, da er det vanskelig å få den der snøballen til å begynne å rulle. Så du kan si at nå er på en måte nå er verdensøkonomien oppe å sykle igjen, etter at vi krasjet i løpet av fjoråret.